So, in der fiscal ein will die kurz vorlesen. Ein fiscal Fokus auf Kapazität steuern. So, da haben wir Operation, da haben wir Plan für die Planlänge. Wir haben Cell Operation, MPS, Matter Schedule, Plan oder MRP. Und nun fiscal diskutiere lite om det. Vi har allerede snakket mye om det, men det blir litt mer informasjon på den gangen. Så først to definisjoner. Den første, det kapasitet. Så det i hvor mange vi kan produsere per tidsenhet. Så det på motsatt side, har vi last, som hva vi må produsere. Uten production rate, uten bare hva vi har å produsere. Så selvfølgelig, kapasitetsstyring består hvordan at vi har tilgjengelig kapasitet, og hva nødvendig for å produsere som planlagt. Så kapasiteten det å gjøre at begge lik. Vi har en siste ting som kapasitetsjustering. Det å endre produksjon planning eller computation endring. Så kapasitetsjustering en del av kapasitetsstyring. Så det forskjellen mellom begge. Da har vi. Det en eksempel av forskjellen mellom kapasitet og load. Load hva vi må gjøre i forhold til en production rate. Og kapasitet hvor mye det production rate, hvor mye vi kan produsere av den item. Vi har redelat mye i forrige kapitlene. Det blir ingen ren oppgave, det bare å prate på en måte. Det for å regne kapasitetsbehov for hver uke for et jobb. Så vi har muligheter som CRP. Som relatert, som regn med datamaskinen, så der vi veldig få ting som vi kan gjøre per om på en måte. Så vi har forskjellige ulike detaljeringsgrad i forhold til hva vi vil gjøre. Så selvfølgelig alt ligger på erfaringsdata, standardtimer, hvor mye tid det tar å produsere hver operasjon og så videre. Med standardavvik også, det kan være viktig å vite begge. Så ideen det å sikre at kapasiteten, vi har ingen mangler kapasitet. Og vi prøver å finne hvordan løse mangler av kapasitet. Vi har input-output-kontroll. Det mener at vi har en kontrollovervåkning i produksjon. Vi planlegger gjort. Vi registrerer hva som skjer, så vi har planen, og vi har hva som skjer i praksis. Og hvis selvfølgelig det en avvik, hva kan vi gjøre for å unngå at det antar det skjer igjen og igjen og igjen. Så der det vanlig måte. Så vi lån, hva vi må gjøre per arbeidssted. Og det må du gjøre input, hva arbeid som kommer fra et workcenter. Eller arbeid som ledere. Så der det vanligvis beste måte. Litt
Information um wo dann wie kann mole Kapazität Uten Nittelse wo mir wie Brücke denn für Timmer del per Tillengli Timmer so wis wie are en Maschine so kühne Brücke Tür Timmer o wie Brücke bare 15 Timmer wie en Uten Nittelse auf 65%. 35%. Effektivität, was wir produziert zur da Level klar sind sie der was wir produziert del per volontin foro produzieren. So, Kapazität, berechnet Kapazität. So, dr, Volumetrie dr, die Länge des Timers, Gange, Volumen effektiv à vie, Gange, Volumen à vie brut, à vie Job faktisk. So, da a de Effektivität. Le berechnet Kapazität, Volumen wie kann Job. Okay, so die erste, wie sind wir hier bei 80%, for example, auf die jüngere Timer, oder wo wir are wendet o lagre, o lagre, tu, tu un recycle per Timer, par exemple, Ou d'avis vous berne la capacité, tu vas être vous manger Timer du job, tu vas vous du effectif ou ça. So, il doit y avoir une grande capacité, va factice output enregistré. So, vous manquez cycle du capacité. So, le first, d'ailleurs, théorétique, nous, den andre, va acheter i pratis. So, le spécimen est, vous avez, vous, comme vous avez, ou d'ailleurs, le mest, spécimen est, vous, dans vous, corriger les problèmes, Första och främst den väldigt enklaste motor. Vi vet vad är in, vi vet att vi manglar en del, för vi har en översikt över input och output. Så därför vi säger att ja, vi må då ha övertid. Första ting. Vi må jobba mer. Så vi brukar övertid. Eller visst, vi har ekonomisk kapacitet. So da wir können also bestil für ein Underleveler. So wie kann Brück, wie kann Eier Volk, wie kann Ansatz Volk, um Upladungstiden mega kurz. So visuell ein Volk sur ein Semblant de Produktion. Da die kann war lürt elers die kann da mühe mit die do die kann ein Problem oder mehr ein langsichtig lösen in ein gut du kann auch so ein Milliarden die Arbeiter mehr sind Grenzen du musst auch denken bei Upladungstiden du kann auch so flüte Arbeiter mit dem Arbeitsausgabe Det är typiskt vad som sker i linproduktion med kaban. Vi ska snacka om det nästa vecka och det kräver flexibla arbetare. Självklart, och gör så att uppgifter kan bli färdiga med flera, med olika typer av arbetare. Och där du prövar att ha en ny rutin av arbete inom produktionen menar att när du jobbar reorganisera produktionen för det var vanligt när du producerar en arbetsuppgifter än du producerar del en och så vidare. Och självklart, vis du reorganisera
Produktion, du kannst par lehre Tiden, wenn du wie du produzierst, du hast ein Produktion Wendt in der Net, du kannst ist der du produzierst del N, del 2, del 3, du kannst du kannst schon E del N, del 3 oder del 2, for example, der Muli Alternative, som kan hjelpe å redusere produksjonen din. Oppgaver. Det ingen oppgaver, vi skal ha en del i praksis.